Jeg pådro meg en yrkesskade i 2006, og har fra i fjor sommer skrevet en del små innlegg, og startet blant annet med NAV-uhyre. Så jeg har skrevet mange innlegg som kommer etter hvert, og jeg vil sikkert fortsette med å skrive. Det jeg ønsker å ha frem i forbindelse med disse innleggene mine og den videoen som ble tatt opp her, det er å få frem trakasseringen og maktovergrepene som jeg er blitt utsatt for fra NAV. Jeg er fullstendig klar over at dette ikke er den eneste, men jeg velger nå å ta belastningen med å stå frem, og dette her har pågått nå i 7-8 år, så erfaringene og dokumentasjonen jeg har skaffet meg disse årene, den er formidabel, vil jeg si. Det er selvfølgelig svært krevende å få samlet dokumentasjon. Da de fleste av oss har lyst til nesten å gå hjemme oss, og NAV bruker metoder som er både ureglementerte og manipulerende, så det er vanskelig å oppdage hva de holder på med sånn med en gang. Mange orker heller ikke å samle den nødvendige dokumentasjon og avvise NAV, og sørge for at ting blir skriftlig, så det er betydelige utfordringer som jeg kommer til å ta opp etter hvert, og som også vi har skrevet om i de innleggene som blir lagt ut på denne siden. Jeg vil bare informere om at jeg har tatt systematisk i disse årene, og spesielt fra sist høst, og informert alle lokale NAV, eller de lokale NAV-kontorene. Jeg har tilhørt Kongsberg i Buskerud, og tilhører nå Rennebu i Sør-Trøndelag, for jeg måtte flytte en gang. Det vil si at lokalt NAV-kontor på de stedene er informert, forvaltningen, klageinstansen til fylkesdirektøren, trygderetten er informert, forskjellige rettsinstanser som tingretter og lagmannsrett som har vært inne i saken, fastlege, kommunelege, politi, statsadvokat, fylkesmann, sivilombudsmannen er selvfølgelig informert, aktuelle minister og departementer samt nemnder, komiteer. I kommunene så er også ordføreren, rådmann eller lokale politikere informert. Jeg har sågar sendt noe informasjon til Riksrevisjonen og Slottet for at de også skulle ha en orientering, selv om jeg selvfølgelig er klar over at disse stedene ikke kan gjøre noe med den saken, bortsett fra informere, eventuelt bringe ting videre. Men min bestemte hensikt er å sørge for at absolutt ingen som har hatt mulighet til å få stoppet denne ukulturen har gjort det, sørger for å få opplyst det. At ingen som har stoppet denne ukulturen har gjort det. Og de skal ikke kunne komme i ettertid og si at de ikke visste at NAV fungerte sånn som det faktisk vil bli bevist at de har gjort, både gjennom min sak og gjennom mange andre saker. Det har vi for oss også sett i media. Det jeg har vist deg nå i disse årene her, som jeg har vært avhengig av NAV, at det ikke finnes en eneste reell instans i Norge som korrigerer NAV. Og det er til å undres over at det er tillatt. Jeg vil bare ta noen korte eksempler på hvordan NAV hindrer folk i å skaffe seg dokumentasjon. Det er klart mange klienter, som klient selv kan jeg også uttale meg, det er at du er svak når du kommer i møte med NAV og skal avtale møte, eller bli innkalt til møte. Det vil si at telefonhenvendelser lønner det seg ikke å besvare. Da jeg har vært i mappa mi og sett
de utroligste gjengivelser av telefonsamtaler som jeg har hatt med NAV. Det vil si at ta ikke telefonen og krev skriftlig henvendelse. Videre så bør klienter kreve at de får godkjent alt som NAV skriver om sin sak før det sendes ut. Jeg har vært sjokkert over hva jeg har oppdaget når det gjelder min sak. Klienten bør helst ikke gå i møte alene med NAV. De må ha med seg advokat eller vitner. Og da snakker jeg om vitner i flertall, for det må være antall vitner som overgår de personene som NAV har med seg på møte. Dette da domstoler gir større tillit til NAV-ansatte enn det gjør til klienten med vitner. Derfor så bør det alltid være minst én mer på klientens side. Klienten må også sørge for å ha med seg referent. Det var i og for seg ikke overraskende, men det bør klienten ha. Og få sørge for å få signert det referatet før møtet heves. Hvis ikke, så går NAV tilbake på det som er blitt sagt på møtet. Klienten må kreve å få kopier av samtlige henvisninger som NAV bruker i vedtak og avslag i forhold til behandlingen i NAV. Dette da NAV ofte bruker både feil lovanvendelse og bruker feil lover. Og de forstår heller ikke alt som står i disse rundskrivene og lovene, sånn at det er den ene feilen overgår den andre. Det er faktisk veldig skremmende. Det verste med alt dette er at det er naturligvis veldig både skyld og skam i dette temaet for oss som er blitt NAV-klienter, og det er stigmatiserende for klienten og familien. Det kan også være det for veldig nære venner. Det er derfor veldig umenneskelig behandling, mener jeg, som foregår, og som staten da tillater at NAV kan holde på med. Jeg blir 63 år i høst, og er utdannet sykepleier, har et par spesialutdanninger, og er også utdannet homeopat. På skadetidspunktet så hadde jeg 37 år med pensjonsopptjening, så jeg må jo si å ha jobbet et langt liv. 31 av disse årene det var som sykepleier, og 12 av de årene igjen har også vært homeopat. Skaden skjedde ved at jeg jobbet på et sykehjem, og jeg pådro meg rett og slett en ryggskade med nerveskade i det jeg fikk forhindret en eldre mann i å falle mot et flislagt badegulv. Jeg har lyst til å ta opp bare én ting. Det er at noe som har overrasket meg, det er at veldig mange klarer ikke å regne ut belastningen på ryggen. Så det er ikke noe rart jeg fikk skader. De syns at dette her måtte være veldig, veldig enkelt. Men hvis man regner armen ganger vekta på den mannen, så er det ikke så vanskelig å skjønne at belastningen på ryggen min den gangen var på mange hundre kilo på et lite kort sted i ryggen. Det vil si at det var derfor jeg fikk såpass store skader. Etter sånn kort oppsummert så har jeg ikke vært i jobb etter den tiden. Jeg jobbet da som sykepleier og jobbet også da som homeopat. Jeg trodde først at jeg skulle bli frisk, selvfølgelig. I mange, mange år trodde jeg det. Men jeg måtte skjønt at det skjer ikke, så jeg må lære meg å leve med skaden. Mye av konsekvensene som jeg har blitt utsatt for fra NAV, skal jeg prøve å samle sammen i en liste litt opp. Det startet med at NAV betalte ut feil stønadsutregning.
NAV skylder på kommunen, kommunen skylder på NAV, ingen vil rette det opp. Hele greia viser seg at det er et samspill mellom kommune, NAV og forsikringsselskap, som jeg ikke kjente til den gangen, men som jeg nå har fått bekreftet at foregår. Det vil si at det stort sett samtlige som jobber i helsevesenet blir lurt når det gjelder forsikringer og utbetalinger i ettertid ved skader. Det er viktig både i forhold til den ukentlige eller månedlige stønaden som skal utbetales fra NAV, og i forhold til erstatningsutmålinger som skal gjøres senere. Disse skadene og disse pengene, de skulle vært rettet opp mange ganger, men det er ikke skjedd. NAV har bare først utsatt det i behandlingen, så sender de inn bare rundt i systemet. Og det er ingen har oversikt på noe i forbindelse med denne saksbehandlingen på økonomien, så oppdaget jeg for det første at jeg fant dokumenter til tre vilt fremmede personer i mappa mi. Det er faktisk ikke lov. Og i tillegg så fant jeg ut at mappa mi har vært forsvunnet ved et par anledninger. Den ene gangen var forsvunnet en uke, og jeg fant igjen i en annen by. Alt dette forteller mye om rotet i saksbehandlingen. Når det gjelder konsekvensene for meg, så gikk det lang tid før jeg oppdaget at jeg ikke fikk inn de pengene jeg skulle. Når jeg oppdaget det, så tok jeg det selvfølgelig opp, og da hadde jo økonomien min også etter hvert begynt å bli betydelig dårligere. Konsekvensen av det er jo at jeg ikke kunne betjene vanlige utgifter som vi alle har som bor i dette landet. Og etter hvert da så ble det fikk jeg så dårlig økonomi at strømmen ble stengt hjemme, og jeg måtte flytte hjemmefra til en hytte som da hadde strøm. Flytte hytte opp i Trøndelag, derfor så tilhører jeg nå Rennebu kommune. Jeg hadde selvfølgelig ikke mulighet til å betale forsikringer. Eiendommer blir ikke vedlikeholdt naturligvis. Hadde satt i perioder uten nettilgang og telefon. Har ikke vi hatt mulighet til å benytte treningsopplegg. For behandlinger, helsetilsyn av leger har jo ikke hatt sjans. Dårlig mat. I fjor så stoppet NAV utbetalingen, så jeg har ikke hatt noe utbetaling i hele tatt. Og i 9 måneder. Så jeg hadde ingenting å leve av, og måtte tigge etter mat. Leverte ut tiggebrev, og fikk mat på butikken som var beregnet for dyrefôr, som jeg fikk gratis. Kommunen var fullstendig orientert om den saken, men de ville ikke betale med et sosialstønad. Det er klart det sosiale livet går det utover. Har jo ikke transport naturligvis for å komme seg til hverken familie eller venner. Har heller ikke noen mulighet til å kjøpe klær og presanger. Til slutt så slutter man jo å bli invitert, fordi at venner og familie ønsker jo ikke å gjøre en forlegen. Det er en annen ting som også er ganske, ganske viktig. Det er tap av anseelse og respektløshet, og det føles så krenkende at jeg tror det er skader som aldri kan gjenopprettes. Så jeg velger likevel å ta den belastningen her med å si ifra, selv om jeg skjønner at det ikke gjør den saken noe særlig bedre ved at dette her blir kjent.
I tillegg så går det jo utover livsgleden, altså man har jo ikke noe særlig livsglede, men man kan jo ikke, ja, man har mer enn nok med å klare det daglige, selvfølgelig når du ikke vet hva du skal spise neste dag, så er det er rett og slett ekstremt belastende. I tillegg i min sak så har jeg opplevd at NAV-lege har forfalsket helseopplysninger om meg til bruk i retten. Jeg har anmeldt saker, og de har blitt henlagt. Selv om jeg har bevis på at det faktisk har skjedd. Jeg har utallig dokumentasjon, sider med dokumentasjon på rene løgner, altså usannheter fra NAV. Der de vrir seg unna ting de har lovet, fordi jeg ikke har vært obs nok på denne møtestrukturen som jeg nevnte innledningsvis. NAV vil ikke ta ansvar. Det er mye udugelighet, og det er mye, mye maktovergrep og maktarroganse. Det som er med NAV, det er at det er liksom forskjell på å ha ansvar og ta ansvar, tenker jeg. De sier at de har ansvar, men sånn som i mitt tilfelle, hvis vi går tilbake til pengene, så har jeg hatt hjelp av en som ble instruert av en advokat, hvordan dette her skulle regnes ut, advokat og regnskapskyndig. Og ved å bruke ligningsoppgaven, så skylder NAV meg nå med renter og renters rente, ikke nok, så skylder de meg nå oppimot bortimot 5 millioner. Det er klart at jeg har ikke økonomi, selv om det også er rentene som er med der, så har ikke jeg økonomi til å klare en sånn belastning uten at det merkes. Vi kan gå over til det med eiendommene mine. Si bare litt om de. Altså, jeg har ikke forsikring, men har kjøpt eiendommer som forsikring. I stedet for å betale inn til forskjellige forsikringsselskap, så har jeg gjort det. I tillegg så har jeg selvfølgelig betalt inn til KLP-forsikring, i og med at jeg har jobbet i helsevesenet i kommunen i stort sett alle år. Betalte inn til statens pensjonskasse, da jeg jobbet i staten. Sånn sett så har jeg jo en forsikring på de stedene, men jeg har ikke betalt en ekstra forsikring. Arbeidsgiver er derimot forpliktet til å forsikre arbeidstakerne sine, og sier at jeg har vært arbeidstaker, så er det, ligger forpliktelsen der. Men det som jeg har fått høre når det gjelder disse eiendommene mine og min forsikring, som jeg kaller det, det er at jeg må selge unna eiendommer for å blidgjøre bankvesen og rettsvesen. Altså, jeg gjentar det, altså jeg får beskjed om å selge unna av advokater og rettsvesen fordi at jeg skal blidgjøre de. Altså, det er ikke snakk om at NAV, det er snakk om at NAV kan gå fri for å betale ut det de skal betale meg, men jeg skal måtte lide for det og ta konsekvensen av det negative her. Det er helt forferdelig. Og det er rett og slett, i mitt hode så er det svindel, og det er helt korrupt. Systemet er korrupt. I tillegg så har jeg ikke hatt penger til å betale kommunale avgifter, og det er en katastrofe i Norge. Det viser seg at rådgivningen fra namsmenn og andre har ikke vært tydelig til meg, fordi at kommunale avgifter må da betales. Det er klart, når du ikke har noe penger i overhovedet å leve for, så har du heller ikke penger til kommunale avgifter. Det skjønner alle. Men da går staten inn og går til tvangssalg av eiendommer. De eiendommene som da jeg ikke har hatt penger til å betale kommunale avgifter på, fordi at staten ikke har betalt meg det jeg skal ha.
Det er rett og slett grelle eksempler som fungerer systemet. Bankvesenet er heller ikke bedre. Har en bank ute på Ørlandet, og som jeg dessverre ikke kjente godt nok de som var der, og den banken, den er jo ikke, ja, jeg skjønner ikke at de får lov å drive bank, rett og slett. Det viser seg også at inkassoselskapene og banken er mer og mindre samme bedrift, sånn at banken har ingen interesse av å hjelpe sånne folk som meg i en overgangsperiode, fordi at de vil gå til inkasso så fort som mulig, for at da tjener inkassoselskapene de har kontakt med, som mer og mindre ligger under i samme systemet, da tjener de penger. Dette er en vinn-vinn-situasjon for de, men selvfølgelig en tapsituasjon for meg. Når jeg snakker med politiet og spør om hvorfor de forholder seg til NAV og forholder seg til dokumenter med forkynning av fraflyktninger og sånne ting, så får jeg beskjed om at det er bare jobben deres. Og da blir jeg nødt til å fortelle dem at det er jo ikke bare jobben, for vi er jo alle ansvarlige for den jobben vi gjør, så hvis de ikke vil ha en sånn jobb, så må de jo bare la være da. Da må de finne seg en ny jobb. Og det overrasker meg litt at det er en del som virker som fornuftige folk som er med på dette systemet. Jeg har vært i møte på Stortinget, hatt møte der for å informert om saken. Det har fortsatt ikke skjedd noe der. Det er sånn at nå like før jul her, så fikk jeg beskjed om at det har vært møter i retten med dom om at jeg skal fravike eiendom. Der har jeg ikke fått lov å være med. Så det norske rettsvesenet sitter og avsier dom der jeg ikke får lov å være med, når det gjelder mine ting. I tillegg så viser det seg at namsmenn og politi har vært da på den ene hytta og åpnet den. Har spikret en i dørene. Har ikke engang brydd seg om å si når de skulle dit, så jeg kunne vært til stede. Det passet vel best at jeg ikke var det, antagelig. Jeg er informert nå en rett, Hedmarken tingrett, om rettsak som skal være nå med forsikringen i slutten av april. Den dommeren, jeg har kommunisert en del med dommer i Hedmarken tingrett, de nekter å utsette den saken med salget av hytte jeg har på Sjusjøen. Kjører det salget og kjører det systemet, kjører den prosedyren som de har tenkt å gjøre. Det tar overhovedet ingen hensyn. Så NAV, ved at NAV ikke betaler klienten det de skal gjøre, så skjer sånne ting. Det hjemmet mitt i Hvittingfoss, som jeg måtte flytte fra i 2011, og som nå står der ved hjelp av naboen og noen andre, så klarte jeg å få koblet på strømmen igjen, for huset var jo ferdig med å bli ødelagt. Og var nedover nå i forbindelse med noen advokatmøter, så plutselig så står det noen og roper, en mann og roper og skal inn til meg. Har med seg et svært nøkkelknippe. Etter hvert bikkjene bjeffer, etter hvert så kom en mann til, og de går da til naboen, treffer naboen, og naboen sier at, altså de spør da helt, og spør da hvilke hunder det er, får beskjed om at det er to store hunder, og da stikker de av. De presenterer seg ikke, legger ikke igjen noen identifikasjonspapirer, presenterte seg heller ikke for naboen, og sto da en times tid og ropte og kauka. De hadde da tenkt å gå inn i huset mitt uten å gi informasjon, og det er ganske, ganske skremmende, rett og slett. Så man må jo bare passe på å låse dører til alle døgnets tider, det er klart. Det er da Kongsberg tingrett som sikkert har kommet med en dom om fravikelse. Det tas ingen hensyn til,
til hvordan NAV oppfører seg. Deremot kommunene har også fått beskjed der, både rådmann og ordfører som sagt, og det er overhovedet ingen hjelp å få. Og de tillater bare at NAV trenerer og trenerer, og det er ganske forferdelig. Det huset, eller hytta oppe i Rennebu, der jeg bor nå og har som hus, jeg bor jeg ganske usentralt, for å si det pent. Og i fjor vinter så var jeg innesnødd i lang tid, og hadde vannet var frosset, så hadde jeg ikke hatt min fraseparerte mann, så hadde jeg antagelig ikke vært i live i dag. For jeg separerte meg i 2011, når jeg flyttet opp i Trøndelag. For jeg kunne ikke lenger ha samvittighet til å være gift og dra med et annet menneske i et sånt uføre som jeg da skjønte. Jeg skjønte at det her kom til å ta lang tid. Jeg kan ikke få rost den mannen nok, det er helt klart. Men dessverre så har jeg ødelagt livet hans også, fordi han ble jo sykemeldt så klart etter alt dette presset her, og vi hadde jo en felles økonomi når vi var gift, og jeg har jo dratt med han i dette uføret. Og mange lurer sikkert på hvorfor jeg står såpass mange hus på meg, og hvorfor jeg har tydeligvis de utgiftene jeg har. Og det skal jeg svare kort på, at det er fordi at det har vært... Ja, det har sine private grunner med tidligere familie at ting står på meg. Det som er med uførestønad, det skal ta det kort til slutt. Jeg har søkt uførestønad to ganger. Den første gangen var etter drøye 3 år. Da var vi kommet til 2009, sommeren 2009. Og den ble avslått samme høst, under begrunnelse at det ikke var arbeidsutprøvet nok. Dette til tross for at jeg hadde arbeidsutprøving i egen næring i Drammen, fra jeg ble skadet og til jeg søkte uførestønad. Denne arbeidsutprøvingen ble da i tillegg trukket i stønad fra NAV, sånn at de vet veldig godt at jeg har hatt arbeidsutprøving. NAV kan da tillate seg å ikke godkjenne den arbeidsutprøvingen. Det hører med til historien. At NAV har aldri noensinne kommet med et annet tilbud på arbeidsutprøving. Jeg søkte som sagt uførestønad i juli i 2009, og den ble avslått da på høsten i 2009. Den ble anket hele veien med avslag til og med til Frostating lagmannsrett. Der var den oppe i 2013, og der ble det avslag. De holdt med trygderetten under dissens, riktig nok. Der viste det seg at den ene dommeren der, han hadde en sønn som jobbet hos regjeringsadvokaten, så der var det en inhabilitet i ut og gikk. Men det visste ikke jeg på det tidspunktet. Det neste var at den saken den ble anket til Høyesterett, da dette her ble oppdaget, at det var fjernet, at også staten hadde fjernet dokumenter fra mappa mi til den rettsbehandlingen, bevis for meg. Så den ble anket da, som sagt, til Høyesterett, og den ble da avvist der i juli i 2012. Men i mellomtiden da, mens den saken var på vei til Høyesterett, så fikk jeg plutselig en telefon fra NAV at jeg måtte komme på et møte. Der var eneste agendaen at jeg måtte skrive en ny uføresøknad, selv om den første altså da var i rettssystemet. Den søknaden ble lovet innvilget før arbeidsavklaringspengene mine gikk ut i oktober i 2012.
Det skjedde ikke, siden, sikkert siden den første saken ble avvist i Høyesterett. Men da plutselig så kom den første uførestønadssaken opp igjen i NAV i Sør-Trøndelag, med beskjed om at de hadde avvist den igjen. Altså det er første gang jeg har hørt om at en sak som har vært i Høyesterett, plutselig har blitt tatt opp igjen hos NAV. Den saken ble nå kjørt gjennom hele systemet, og da fant Trygderetten en finurlig måte å gjøre det på, for nok å trenere den avgjørelsen. Så påstår de at jeg vant den saken, så jeg fikk tilkjent av 15 000 kroner i saksomkostninger, som selvfølgelig ikke kom til meg, men kom til en eller annen advokat. Men, selv om jeg ikke hadde en advokat på saken, men, så det er en uryddighet fra NAV igjen, men det som da skjedde er at Trygderetten har da sagt at det finnes en uføresøknad en uføresøknad nummer to. Det nektet NAV på, men den har Trygderetten sagt at finnes, men det er nå sagt at NAV kan få lov å behandle den og bruke 6 nye måneder på en sånn behandling. Altså, nå har jeg skrevet en klage både til NAV klageinstans i Sør-Trøndelag og til Trygderetten, så det skal gå litt fortere, så det kan hende det går litt fortere med at den kommer til Trygderetten, for jeg vet at NAV i Sør-Trøndelag har avslått den søknaden. Altså det er ikke til å tro hvordan de kan behandle meg. Jeg vet at jeg ikke er den eneste som blir behandlet sånn, og men det gjør ikke saken noe bedre. Ja, jeg har opplevd så mye ukunnighet og udugelighet av NAV-leger når det gjelder vurdering av helseopplysninger, at det er totalt skremmende. Blant annet så vet jeg at første uførestønadssøknaden min er årsaken til avslag der. Det er at jeg har skrevet 3 klagebrev til NAV, og det er bekreftet av rådgivende NAV-overlege på Kongsberg sammen med advokat til stede, og da den gang mannen min. Så det er mye å ta tak i. Dette blir bare toppene av hele saken, men det er ikke måte på hva jeg kan dokumentere av feil saksbehandling hos NAV. Jeg har dessuten en dom i tingretten fra en forsikringssak, der jeg har en medhold i årsakssammenheng til skaden og hendelsen. Og der jeg fikk en liten erstatning. Den erstatningen var så totalt latterlig liten på grunn av det jeg nevnte i stad med feilutregningene fra NAV, at den skal opp igjen i lagmannsretten nå i vår. Det har gått ca. 4 år etter den dommen, for den dommen var i 2010. Så det blir litt sånn at mens gresset gror, så dør kua. Og det er masse detaljer jeg kunne gått inn på videre med NAV, men jeg skal ikke gjøre det her nå, for da blir dette alt for langt. Men det er klart det er en fortvilende situasjon, og det er rett og slett ikke til å leve med. Og postkasser og sånn, og brev som kommer, det er klart det er ikke mulig å åpne disse brevene hele tiden. Det er klart man er nødt til, for å beholde helsa, så er man nødt til å skyve på og ta imot post og sånne ting for å prøve å samle at kroppen får samlet krefter til å ta sånne støyter. Altså det er en behandling av folk i dette landet som ikke henger noe sted hjemme, og det er klart det er helt overrasket over hvor korrupt og uærlige folk er. Ja, jeg vil avslutte med å si
Men oppsummere med å si at at det er ikke nok med det at jeg er blitt skadet på jobben, men det er en dobbelt lidelse ved at jeg ikke har mulighet til å gjøre de samme tingene som jeg kunne gjøre før. Jeg har tenkt mange tanker på de som er helt alene og ikke har noen til å hjelpe seg. Hvordan de klarer seg er, ja, det er en gåte. Når man tenker på hva jeg har måttet ha hjelp til, jeg kan ikke... Bare for å si noen eksempel, jeg kan ikke støvsuge, jeg har jo ikke mulighet til å vaske gulv, jeg kan ikke stå ved komfyren og lage en lang middag, så jeg kan ikke sånne vanlige ting som man gjør i et hus og gjør som husmor. Kan bevege meg, bare gjøre et eller annet skjevt med å gå, reise meg opp skjevt fra en stol eller et eller annet, så... er hele dagen ødelagt. Det er rett og slett forskrekkelig å tenke på hvordan en del mennesker må ha det. I tillegg så har jeg hørt fra NAV at jeg sender ut så mye dokumentasjon, skriver så mye, så jeg må jo være frisk nok til å jobbe. Og det er ikke sant, for jeg har hjelp til å skrive brev. Jeg ligger og dikterer, og går og dikterer, og er egentlig oppe til alldømstider. Hver eneste natt så er jeg oppe og går, fordi at jeg kan ikke våkne av smerter. Men som NAV-ansatt så har de ikke tydeligvis hverken evne eller vilje til å forstå sånne ting. Jeg vil at dette får være avslutningen for denne gang på det jeg har å si her, men jeg har mye mer og ganske mange grove eksempler som jeg kan komme med. Så takk for meg.